Ja. Ja. Ah, fuck off, så seriøst, Mare. Hva skjer nå, gutta? Nei, i dag skal vi spise sånn jævla Carolina Reaper. Jeg fette nervøs. Jeg jævla styr. Jeg så jævla. Fuck. Helvete, ass. Ja, altså, mitt forhold til sterk mat er egentlig jævlig dårlig, ass. Det er sånn... Jeg er på kebab-shoppen og skal bestille kebab, så... Spør alltid om å få uten jalap. Og den greia her som skal være 50 ganger sterkere enn det, så... Er ikke mer, da? Nei, jeg tror det er i hvert fall over 100 ganger sterkere. 1000 ganger sterkere enn jalap. Nei, vi sier det. Vi sier 500k, bro. Oh my god, bro. Det er chili-klass som har målt opp for oss, da. Tar vi hele, eller? Skal vi ta hele, ass? Hæ? Husk å tygge. Ja! Husk å tygge. Chili-klass sitt tips er å tygge mer enn 10 ganger. Husk å tygge, da. Er det klart? Bit. Bit ved stilken, da. Skal jeg tegne? Du, bare kjør, da. Hva har du gjort, da? Det blir så vann. Å, fy faen, jeg skjønner den kommer allerede igjen, da. Ja. Å, fy faen. Ok. Du er våt ut her, da. Å, fy... Å, fy faen, det er strøm, altså. Oi, oi. Oi. Å, fy faen! Å, fy faen, du drikker, ass! Nei, men det gikk akkurat som chili-klass! But that is very good taste for the soup. Åh! Åh, så jævlig! Det blir faen meg mer og mer litt. Er det tenkt sånn? Ja. Å, fy faen! Å, fy faen. Ramler, ass. Det er sterkt som faen. Super. Det gjør vondt. Det er smerte, faen. Det er som det. Å, fy faen, det er jævlig. Hvor har du kjent den fucking stjen? Å, fy faen. Jeg vil bli kvar med det, ikke meg. Hvor er det? Gei. Hva var det da? Tøft, men ikke igjen. Hva er dette? Hva er det du gjorde her? Hæ? Hva er det du gjorde her? Ja, må jo fortsette å bli... Bevis deg. Bevis deg. Hvis du spiser noe, så spiser jeg også. Dette må bli god tema om du tar det. Ok, greit. På kamera, det er greit. Kom her. Ja. Å, fy! Det er ingenting! Vi kommer til å dæve nå. Å, kjære Gud! Ja, fy faen. Vi kommer til å dæve nå. Altså, det her er noe av det sjukeste jeg har vært med oss. Jeg kødder ikke. Ærlig. Du kan ikke try this at Tom. Hva er det det sykeste du går på? Pelen er jo ikke å ha med kjøpten. Ja, men jeg begynner å prate så får man lyft da. Kan du gi sjekke, ass? Ja, du kommer tilbake med han. Jeg er jævlig sunt, ass. Du blir jævlig ripped. Hvor jævlig lenge skal det være, da? Det var
Ja, ja, das. Ikke der, ja. Vi tar en tredje rund. Ja, det.